Dette var jo bare noe som oppstod. Akkurat som du planter en plante, og så vokser planten opp. Men du hadde ikke regnet på at det skulle bli en stor plante. Og sånt var jo dette også bare et eksperiment. Sånt var det. Nei, så det var når jeg tenker tilbake på det nå, det er jo over 60 år siden. Men det sitter i kroppen fremdeles. Det er jo sånne ting som du aldri glemmer. For det betydde så kolossalt mye. Videre og fremover i livet, når jeg tenker tilbake på det i dag, så betydde det mye mer enn jeg egentlig var klar over den gangen i hvert fall. Hva starter vi med? Vi kan starte litt med begynnelsen på eventyret. Og hvorfor du begynte med sjøguttekorpset. Ja, skal jeg bare begynne? Ja. Ja, spørsmålet hvorfor jeg begynte med sjøkorpset var jo avisene som da kunne fortelle at ungdomskriminaliteten bredde seg ut i Haugesund. Og en tredjedel forbrytelsen i Haugesund var begått av barn under 14 år. Og jeg gikk jo da til politiet for å få tak i det som var problemet. Og de henvendte meg da til barnevernsnemnda, altså sekretæren i barnevernsnemnda. Og jeg må jo da fått en gruppe, var ikke mange, 4-5 stykker, som jeg startet med. De fikk jeg tak i og fortalte hva jeg kunne tilby. Jeg hadde jo på det tidspunktet 2-3 båter, og at de da skulle få være med og seile og lære litt sjømannskap. Og hele gjengen må bare gå til politiet hvis de har tenkt å være med i sjøkorpset. Og det gjorde de. De gikk til politiet, og de var litt overgitt. De fikk jo klarlagt en masse ting. Så det her gjør seilbåter serieproduseres på et sjøhus i Haugesund, ja. Men det jeg er litt nysgjerrig på, er at du hadde jo denne opplevelsen med å liksom havne litt utpå med skolesystemet og sånne ting. Hva sier du? Denne opplevelsen du hadde, påvirket det hvordan du tok imot guttene i sjøkorpset? Nei, jeg har jo lurt jeg har lurt på flere ganger hvorfor jeg startet sjøkorpset. Det var nok på grunn av at jeg selv fikk problemer med meg selv. I og med at jeg ble nektet på skolen, ikke sant? Og at jeg selv ble straffet så voldsomt. Det er jo helt vanvittig at på grunn av den saken så skal jeg nekte videreutdannelse. Det var det de gjorde. Hvorfor jeg begynte med det sjøkorpset, at jeg så at her kunne det gjøres noe. Og jeg kjente jo ingenting til denne gjengen. Jeg visste ikke hvem de var.
sjøkorpset, det var jo Kalle Bjørnsen sin store sak for oss ungdommer i den tiden der. Vi kom jo inn i sjøkorpset i 1958-1959, kan jeg tenke meg. Ja. Der Bjørnsen da tok tak i oss, for den gangen var det ikke så mye aktiviteter som foregikk i Haugesund. Og når det gjaldt sjøaktiviteter, så startet Kalle opp med det. Og det var noe som tiltalte oss. Hvordan vi skulle behandle en båt, hva seilføring det var på båten, hvilken tauverk vi måtte bruke, og hvordan det skulle brukes. Og i det hele tatt altså, lærte vi kolossalt mye, og dette var jo interessant. Så med seilbåter og sånn, så var det egentlig Sjøglutkorpset. For Haugesund Seilforening var ikke stiftet den gangen der. Nei. Den kom etterpå den. Nei, den ble stiftet på grunn av Sjøglutkorpset. Ja. Så de var litt sure da, Haugesund Seilforening i den tiden, når de stiftet, for vi ville jo ikke gå over til Haugesund Seilforening. Og når vi hadde regatta da, med Haugesund Seilforening, så var det alltid Sjøglutkorpset som vant den regattaen, og det synes de ikke så mye om det. De prøvde jo en gang at ikke Sjøkorpset fikk være med. Ja, det prøvde de også på en gang. Men da var det vel du som tok affære. For jeg husker det at vi ble nekta å være med en gang, og da tror jeg du tente på alle pluggene og sa hva du mente om den saken. Ja. Men for å få lov å være med i Sjøkorpset, så var det en del regler som Kalle hadde satt opp, og de kjørte han knallhardt på. Så hvis ikke det passet med de reglene, så hadde vi heller ingenting der å gjøre. Så vi ble lojale mot reglene til Kalle, og dermed så ble vi med i Sjøkorpset. Hvordan føles det å treffe hverandre etter en god stund i dag? For meg så synes jeg det var litt stort, for det er jo en som jeg har tenkt på mye opp gjennom tidene. Jeg har jo ikke hatt så mye kontakt med han, men han har alltid ligget i hjertet mitt da. På bakgrunn av det som han bidro med og lærte oss, og dermed så hadde jeg veldig stor respekt for han. Og selv i voksen alder så har jeg alltid hatt stor respekt for det som han bidro med den gangen. Jeg hadde jo en far som var sjømann, som jeg aldri lærte å kjenne. Det vet jo du om. For han seilte ut i mange, mange år. Og jeg lærte aldri han å kjenne før jeg ble voksen selv. Så de tingene som jeg lærte, det lærte jeg av han Kalle. Forstår du? Han var en farsfigur for meg i den tiden der. Fordi at faren min, han var ute og seilte. Han kunne være ute i 2 år. Og så var han hjemme i 14 dager, så reiste han ut igjen og var ute i 2 år. Jeg husker i hvert fall at jeg røykte. Du var ganske sinte på meg, for jeg røykte. Hvis ikke du slutter å røyke, så får du ikke lov å være med. I Sjøkorpset, sa du til meg. Hvis ikke du slutter å røyke, så får du ikke være med lenger. Og det satt så dypt i meg, men jeg sluttet ikke å røyke. For da tenkte jeg, nå skal jeg teste deg ut. For det at jeg sluttet ikke å røyke. Nei. Og da bøyde du litt unna selv også, med at ja vel, du får bestemme selv. Men jeg vil i hvert fall anbefale deg å slutte på grunn av så kom det med masse ting som var fornuftig å si den gangen. Blant annet at det var bensinmotor i en av båtene. Det var det også. Ja. Den faren å røyke en båt med bensin ombord. Kan vi spole enda lenger tilbake i tid? Har du lyst til å fortelle litt om oppveksten din? Det var jo harde tider. Så under oppvoksen så var det mye krig. Hvorvidt jeg på skolen jeg var jo mer opptatt av krig. Sprengninger og sånt. Akkurat skolen. Jeg gjorde det jeg skulle.
Sett på fra skolens synspunkt, så var jeg nok på, skal du se på oppførselskarakteren, så var den lite godt. Men jeg fikk meget til skriving. Jeg hadde jo ingen problemer på skolen. Men det var det da når jeg fortalte at vi sprengte. Da gikk jeg tror jeg gikk i 6. klasse. Og da lagde vi sprengstoff alt selv. Men da hadde vi dynamitt den gangen. Og den var nok og det var jo krig, ikke sant? Det var jo dødsstraff når vi holdt på med våpen. Og det ble jo tatt voldsomt alvorlig da. For da ble det rettssak på skolen. Og så ble jeg dømt da at jeg ikke fikk lov å gå videre på skolen. Jeg var jo bare den som hadde ideen. Og jeg hadde sprengstoffet. Men jeg bare sa hvor sprengstoff var gravd ned. Så jeg var på selve festen, når det smalt. Da gikk det altså 33 vindusruter i gymnastikksalen. For dere skulle sprenge for å feire? Vi skulle bare feire at det var klassefest. Så var det noen som skulle ut av skolen fra 7., og jeg gikk i 6., og ble invitert av en av disse damene da. Og det var bare det, jeg hadde ikke mer med den sprengningen enn at jeg foreslo det for gruppen min. Vi hadde jo en sånn gruppe da, med dødningsover i hodet og hjemmelaget våpen hadde vi. Jeg var ikke interessert. Jeg gikk videre på sløyd, så jeg har hatt glede av med verksteder og sånt. Nei, nå skal det ikke handle om meg. Ja. Det skal jo handle om sjøkorpset. Ja. Ja. Men da fikk jeg de fra barnevernsnemnda. Og han ene karen, han bodde på et lite loft. Og mora, hun holdt seg med tyskerne. Og han var et resultat av en tysk soldat som var faren. Han har vært nede og besøkt ham. Han har vært nede nå, ja. Han ble jo en ganske god forretningsmann. Og også på det mekaniske så hadde han en hel avdeling som han drev for. Så han er i live fortsatt. Og han andre, han kom jo hjem og fant faren sin hengte på kjøkkenet. Så skar han ned. Gjemte han til oss, ikke mor skulle finne han. Og han andre, broren, han hadde hjerteproblem. Så jeg husker jeg dro de med meg på skitur. Men for at han skulle få være med, så måtte jeg være med hos legen. Så vi så på røntgen. Nei, han var med, han. Han var med. Jeg har bilder av han når han hopper. Ja. Kan du fortelle litt om hva sjøkorpset var? Nei, dette var jo bare noe som oppstod. Akkurat som du planter en plante, og så vokser planten opp. Men du hadde ikke regnet på at det skulle bli en stor plante. Og sånt var jo dette også bare et eksperiment.
Det var bare et forsøk på samme måte. Jeg lagde jo maskiner. Jeg lagde alt, og var på alle slags kurser. Og da har du en idé, og så vokser dette. Så lager du noe ut av det. Og sånn var det med dette òg. Jeg hadde aldri noen idé at jeg skulle holde på 8-9 år. Men det var en annen verden den gangen. Og Det ble folk av oss alle sammen, på sett og vis. Det gjorde jo det i sin tid. hva sa du? De sier det ble jo folk av oss, mesteparten av oss. Ja. Det klarte oss bra i livet. Ja. Det var ikke noe problem med det. Neida. Av de som virkelig var med i korps, så jeg hadde stort sett gått godt. Ja. Ja, jeg syns den historien er god når guttene kom fra sjøen, hadde tjent noen kroner, og så kom de inn på sånn landhandel, og så der er det ei svære hylle med wienerbrød, og så sier han 'jeg kjøper den'. Og så sier bror hans 'den andre hylla, den kjøper jeg'. Ja. Den er jo litt tøff. Ja, det er jo det da. Men Sånt var det. Nei, så det var når jeg tenker tilbake på det nå, det er jo over 60 år siden. Men det sitter i kroppen fremdeles. Det er jo sånne ting som du aldri glemmer. For det betydde så kolossalt mye. Videre fremover i livet, når jeg tenker tilbake på det i dag, så betydde det mye mer enn jeg egentlig var klar over den gangen i hvert fall. Men du kan si at det som vi gjorde i den tiden, og det som vi lærte i den tiden, det sitter veldig dypt i meg. Det har det alltid gjort. Så det har jo fått et formidabelt inntrykk, da kan du si, med at det sitter så dypt i kroppen fremdeles etter over 60 år. Ja. Jeg husker det sto et bilde i avisen. Det var jeg og Per, vi tok oss en liten seiltur. Og da seilte vi ut til Kvalsvik, og inn i Kvalsvik. ja. På våren, og da sto det et bilde av oss to da, når vi kom seilende inn med fyret i bakgrunnen, med at våren har kommet. I dag så må du stjele noe alvorlig før du blir tatt. Da var han Arne mye bedre. Han visste på den gamle
Jeg visste hvor nøkkelen til pengeskapet lå. Ja. Og det var Og et så stort gikk han- pengeskap. Det var ikke noe sånn lite. Det var nesten like stort som den døra der borte. Det var et svært pengeskap. Men det var en nøkkel. Det var ikke noe kodelås. Så tok han 1,50 øre. Nok til kinoen. Det var det han skulle ha. Og inntil en annen kom og spionerer på han, og finner ut at han henter nøkkelen, så går han hen og så tar det 150 kroner kanskje. Da ble det jo. Men det var det ingen som kunne se. Hvis han tok penger for kinobilletten, 1,50 øre, så var det ingen som ville oppdage det. Og derfor gikk det fint. Han gikk lenger på kino, var han. Så fint. Ja da, ja. Kan du fortelle den historien om smellet? Hva om? Om smellet, når han brukte dynamitt i... Ja, jeg har bare hørt det. Ja. Og det var det at jeg skulle vite hvorfor de kalte han for Smelle. Ja. For han hadde alltid et eller annet som smalt. Og nei, så var det det at han hadde vel litt dynamitt og utstyr. Gikk han bort på, den het en på Risønner. På Kortanes. Ja, på kort. Og der var det noen tønner med sild. Og så åpnet den ene tønner, og så dyttet han dynamitten ned i sildekassen, eller sildetønner, og så smalt den. Og den smalt jo såpass at det kom jo sild på hotellet på veggen. Det var jo sild overalt. Ja, nok om det.